Hører dere stemmen min nå? Å nei! Ok, nei! Du, Tromata, nå må du faen meg få energi her. Nå må du kjøre på! Ho! Hei, velkommen tilbake til Lurmennekanalen, og i dag vet du, i dag skal vi sjekke hvem som er best til å være med om Tromata i Fortnite. Hei, Tromata. Og hei, Patrik. Ok, i alle fall, i dag skal vi sjekke første vi skal gjøre, det er å ta en NN. Så jeg tenker oss bare å hoppe rett inn i gamet, kjøre på! Og forresten, det er til alle som ser på, dere må like og subscribe og alt dette her. Akkurat som Patrik Pedersen sier. Ok, klar, ferdig, kjør! Nei! Jeg feilet sånn. Nei, jeg feilet to. Ja, men jeg er helt nede nå, jeg. Nei. Hva skjer? Hvorfor er jeg så... ...nudig, skal jeg si? Hva skjer? Jeg bokte nesten inn. Nei, død din! Så... Forresten, jeg er glad for det, ja. Nei! Nei! Nei, jeg glemmer ikke det. Nei, faen min. Der, jeg visste. Jeg bokser meg selv. Bare en rundt for natta. Ok, klar. Ferdig, gå. Fy, sjekk det der legget her, da. Men du er kanskje godere. Nei! Nei, du! Det er unødvendig. Nei, også... Nei, også tok det feil. Hei! What the freak? Nei. Nei! Nei! Jeg måtte... Ok. Da er det tredje og siste, det er NN, den som vinner da, vinner NN, ok? Klar, ferdig, gå. Men, Patrik! Nei. Det var din pyramide, faktisk. Nei, også. Kom igjen! Let's go! Ok, da er neste edit like fett. Så da kjører vi oss på. Så datu med alle der. Nei! Jeg er ikke god på... Hva er det som skjer? Jeg er ikke god på alle ting i det hele tatt. Hvorfor? Nei, faen. Nei! Jævla skjer! Ja, men er det ditt da? Nei! Hæ? Faen! Jeg har det. Ok, da blir det siste, det blir da Container Wars. Her er uten building, bare fighting. Og skulle klare å se på, eller liksom klare å vinne. Så da kjører jeg oss på min første runde. Jeg er under, jeg.
Nei, nå skal vi bli filmet, altså. Åh, jeg bomma. Du treffet en gang. Nei! Herre! Kom igjen! De forfølgende grisvis og kjentfater ikke for at jeg kommer og runder deg ned. Jeg kommer til å knuse hjelmen. Ok, runde to er i gang. Round two has begun. Hvor er du? Jeg vet ikke, altså. Okay. Hva? Åh! Nei, da er det din jævla drit! Nei! Kom igjen! Oh! Å nei, vent. Nei, nei! Ok! Jeg må øve først. Yes, alle sammen, og det er dagens video der, og jeg håper at dere koser dere. Og bare sleng en subscribe og like og alt dette der, så blir jeg veldig glad. Yes! Ha det bra! Var det bra, eller? Nei.